kun 250 kroner. Tilbudet får du kun hos Visjon Norge. Sliter du med mørketiden? I hele Norge snakkes det om at den får i seg for lite D-vitamin. Spesielt unge, eldre, de som går tildekket, og de som er for lite i solen, får for lite D-vitamin. D-Pearls fra Pharma Nord hjelper deg med å få i deg nok. Samtidig øker du opptak av kalsium, styrker immunforsvar, tenner, knokler og kan bedre beskyttelsen mot benskjørhet. Vil du unngå å bli forkjølet eller få influensa, er det viktig at man har et høyt inntak av D-vitaminer, oppløst i olivenolje for best opptak. Få med deg denne livsforvandlende historien om Samantha og hennes brutale møte med vanskelige og tøffe omstendigheter, og hvordan hun innser at uansett hvilke omstendigheter livet har å by på, så er Guds kjærlighet alltid en utstrakt hånd til oss. Unconditional. Kjøp den i dag. Coffee Slender er velsmakende pulverkaffe tilsatt ekstrakt fra grønn kaffe. En studie viser at en kopp med denne kaffen reduserer blodsukkeret kraftig, slik at kroppen lagrer mindre fett. 6 kopper kaffe om dagen. That's it. Og det virker. Nå har jeg gått ned 22 kilo på 6 måneder. Du kan fint gå ned i vekt med dette produktet. Bytt ut den normale kaffen med 3 til 6 kopper daglig av Coffee Slender. Emeline og Sunniva har tatt med hele familien på den nye lovsang-CD-en «Sammen i lovsang». Deres mål er at man på tvers av generasjonene kan lovsynge Gud sammen. Bestill den i dag! Avisen Dagen har nå et spesialtilbud til TV Visjon Norges seere. Dagen er landets eldste kristne dagsavis. Vi setter viktige verditemaer på dagsordenen hver eneste dag. Dagen er opprettet for å forsvare den kristne tanke. Det gjør vi gjennom å være en kristen stemme i et stadig mer sekularisert samfunn. Kristne medier trenger oss sammen. Derfor støtter du både TV Visjon Norge og Dagen ved å tegne et abonnement i dag. Din stemme betyr mye for at vi skal få gjennomslag i det norske samfunnet. Følg med du også på den spennende utviklingen i landets eldste kristne mediehus. Bestill Dagen i dag! Mette og Roger fra Flekkerøy er kjent fra blant annet Pottemakerens hus på Visjon Norge. Her kommer de med sitt tredje album, Altid nær, som er innspilt i Nashville med produsent Gordon Moat. Mette og Roger serverer gospel sammen med kjente musikere og sangere fra Gator Homecoming. Velkommen til forum i dag, i et nytt år, i 2014. Vil ønske deg et velsignet nytt år. Men hvordan kommer dette her året til å bli? Og da spør vi Finn Jarle Sele, redaktør og rikssynser. Hvordan kommer 2014 til å bli? Ja, for å kunne svare eksakt på det, så må du være mye mer enn rikssynser. Da må du være profet og ha profetisk gave. Men det er noen ting vi kan se. Og som journalister og redaktører uttaler seg om ved inngangen til det nye året, hva kan vi si? Trender som man kan observere, og store og farlige ting som dessverre seiler opp på horisonten. Og så 2014 tyder ikke på at vi får en mer stabil verden.
Vi har hatt en veldig merkelig tendens i økonomien siden finanskrisen kom i 2007. Og det at vi har fått stabil ustabilitet i økonomien i verden. I ganske ikke, mange år. Ja, vi skal ikke gå inn på det. Men før var det sånn at du tok en børskurve nedover, en dalbunn. Og så visste du at det skulle komme en sikker og stabil oppgang med så og så mye økonomisk vekst og så mange arbeidsplasser. Sånn er det ikke lenger. Du kan få avbrudd på oppgangen når som helst. Du har fått det vi kan kalle stabil ustabilitet. Og sånn er det også i Midtøsten. Og det berører hele verden. For Irans kjernefysiske våpen kan bety at denne verden blir snudd på hodet. Men la oss komme tilbake igjen til Israel. Vi holder oss i Norge først. Hva med denne boligboblen når du snakker om ustabilitet? Er det en boligboble i Norge, og kan den sprikke? Når du har stabil ustabilitet, så kan alt sprikke. Alt, absolutt alt. Det er ikke som før at du får en finanskrise hvert 7., 8., 9. år. Alt kan skje hele tiden. Men ser du på norsk økonomi og jobbene våre, arbeidsplassene våre, så får vi 7, så ligger alt an til at vi får 7 hva skal vi si, år med Josef-velsignelse. Fortsatt? Fortsatt, ja. Og det at vi i Norge, vi skjønner ikke hvor heldige vi er, og hvor takknemlige vi burde være. Vi burde ta 10 minutter ekstra hver eneste dag til å takke himmelens Gud, fordi at han har stelt så bra med oss. For ute i Europa er det jo en ungdomsarbeidsledighet på en 20-30-40%, og sånn kan du ikke gå inn i fremtiden. Og det er 10-15% så generelt som mangler jobber. Og det har ikke vært levestandardsøkning i de fleste landene på en 5-10 år. Og det er ingen utsikt til at det blir det de neste 5-10 årene heller. Men i Norge igjen, regjeringen her, vil han klare seg? Vil han klare å holde den? Når du snakket om stabil ustabilitet, så har jo Norge vært veldig stabilt. Og vi har jo hatt det veldig bra her. Og nå har vi også fått en ny regjering. Kommer den til å bygge flere veier? Når det gjelder stabiliteten i Norge, så kan vi si det sånn, det er heldigvis ingenting med regjeringen å gjøre. Det har med Kina å gjøre, som har forsynt oss med varer til så lav pris og stått for så mye av forbruket vårt på et lavprisnivå, at staten og regjeringen, de har kunnet økes avgifter og bompenger og skatter over en lav sko. Men det skal jo ikke den nye regjeringen gjøre. Det har de bare kunnet gjøre uten at det har fått spesielt negative konsekvenser i økonomien. Normalt ville dette ført til inflasjon, men de har likevel ikke klart å få kjerneinflasjon over 1%. Og vi har et inflasjonsmål på 2,5% for å drive norsk økonomi. Så er spørsmålet om de klarer å bygge veier. Og jeg ble helt sjokket når min gode venn Bård Hoksrud, som sitter der i samferdselskomiteen. Og jeg har ventet i 30 år på at broen over Dalsfjorden skulle bli ferdig. Og folket der og hele Sogn og Fjordane har ventet i 30 år. Og så får de omsider en bro. Og det, gleden er jo stor i hele fylket og på hele Vestlandet. Og da sier Bård, skriver vi en artikkel som heter nå, dette kan du ikke mene. Og i hvert fall burde du ikke si det, for det han sa var at de kunne i hvert fall ikke få tilsynsveier, altså tilførselsveier. Det vil si at du har fått en bro, men det skal ta 30 år før det går an å kjøre normalt til denne broen og fra denne broen. Og så sa han også det at denne broen burde aldri ha vært bygget. Så nå har vi altså fått en regjering som deklamerer at når vi av og til en sjelden gang får et gjennombrudd på Vestlandet, så skaffer 3/4 av Norges rikdom, og Sogn og Fjordane er med der, så sier de i samferdselskomiteen at denne veien burde ikke ha vært bygget. Jeg hører du er engasjert, og det er ikke så rart, siden Dalsfjorden har vært din barndoms herlighet. Nå lurer jeg på resten fra denne regjeringen. Ja, de skal bygge ned byråkrati, og regelverket skal minke med 25%. Der vil vi jo ha et mål på når vi for et nytt årsskifte, om de har klart det. Om de klarer å få ned byråkratiet og regelverket. Vanligvis er det sånn, når du skal skrive politiske kommentarer og bøker og artikler, at politikerne får 100 dager til å markere hva de vil gjøre.
Og det de ikke får markert de første 100 dagene, det kommer ikke.